fordi vi vil. Ja, Valle, sen du var ung, kom vi på show. När vi gick där hand i hand i hand och vi smäckade varann, varann. Ja, Valle, sen du var ung, kom vi på show. Oj, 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 oj. Men post, nenn och stola på. Så her er det kommet brev til hver enskilt hos fra fabrikkledelsen. Kjære beboer, fabrikkledelsen vil med dette meddele beboerne på Kveldheim at aldersheimen dessverre må legges ned. Legges ned? Hva i helvete? Hva sa du? Må vi flytte? Skal de spre oss? Må vi dele rommet vilt fremme av mennesker? Da håper jeg det har vært kvinnfolk. Og meg skal de ha... Vi står til Garnes, Kara. Garnes? Er det nok aldersheim? Festes til høyre stortå. Det står ikke Garnes, Øyvind. Det står Gades. Det er en himla forskjell. Det er Tegoanna. Hun er forbanna. Hun ser seg god ut av og til. Det er Tegoanna. Hun er forbanna. Hun ser litt dårlig ut av og til. For eksempel fjorårets lønnsoppgjør, der vi fikk en tredjedel til overskuddet. Og jeg kan love dere, kamerater, jeg kan love dere at til neste år så skal vi ha en fjerdedel! Ja! Ta den! Ronny Bruvik er det aller største av ham og legger kjent. At vi gikk i samme klasse, er det verste som er her. Han skyldte alle juli, men det var meg han skyldte mest. Ingolfen krommet natjen og satt ut for batjen, og vekket var fort, både hu og fratjen. Ingolfen miste både brille og syne, og han var mer og mer lik på en kvalros i trine. Ingolf, Ingolf, Ingolf,